Men jeg kan ikke se noe liksom, når du bare går her. Nei, det går veldig fint å gå. Det er ikke noe problem. Det var godt å høre det da. Du, den siste kampen du dømte, Svein Oddvar, det var tidlig til august. Brann Vålerenga var det vel. Du må fortelle TV Haugland-seerne hva som har skjedd med kroppen din, holdt du på seg siden det. Ja, det var min siste kamp. Jeg har slitt litt med en akilles, altså en hæl, som har satt meg litt ut av spill. Egentlig en sånn belastningsskade over tid, som toppet seg litt nå i denne sesongen her. Da. Det var nok et hardt kampprogram i starten, som gjorde at dette irriterte mer og mer, og i slutten nå så måtte jeg til med smertestillende for å komme gjennom kampene i det hele tatt, og dagen etterpå kunne jeg nesten ikke gå, så da var tiden inne for å stoppe opp. Jeg hadde gjort det for lenge siden, men det er jo aldri tid til sånne ting, så nå er tiden inne for å gjøre noen grep og få den opp og gå, sånn at vi kan være klar til 2021-sesongen. Ja, i går så fikk du beskjed om at nå skal du under kniven. Ja, det er ikke mange dagene til. Nei, tirsdag skal vi gjøre et kirurgisk inngrep. Det blir bra. Jeg ser frem til å få det gjort og få vekk den der smerten som ligger i den helen min, for det er ikke bra i det hele tatt. En får ikke kvalitet på trening, en får ikke gjort det en skal, og da må en bare få fikse opp i det, og jeg er veldig troen på at det løser seg. Det blir ute i noen måneder, og så er vi klar og fit for en ny sesong i 2021. Det som er artig med deg, Svein Oddvar, er jo at du sier at det er mest under kniven. Det er til og med teamet da du snakker om. Ja, jeg er kanskje litt dårlig på det, for det er noe bare sånt det. Altså, det er, nå er det noe jeg som under kniven, da, men det går litt utover de guttene som er med meg til vanlig to. Men de holder på siden av deg nå, så dømmer de litt rundt omkring, og så gleder vi oss til å være tilbake når sesongen starter opp i 2021. Det ser ikke ut som om du ser på det som kjempe tilbakeslag, dette her. Du har jo vært voldsomt ambisjøs i alle år. Ja, og så er det jo en tid for alt. Nå har tiden min vært. Altså, jeg har hatt en fantastisk karriere. Jeg har fått vært med på sinnssykt mye. Egentlig helt unikt hva vi har vært med og har på CV-en vår. Så nå er det på en måte eliteserien som blir arenaen for meg. Og så har jeg det FIFA-marked mitt i et år til, eller så lenge som en ønsker å ha det. Og så når noen kommer bak meg og er klar, så skal de få overta det markedet, og så skal vi bare pushe deg til å bli like gode eller bedre enn det vi var. Så du har dømt din siste kamp i internasjonale mesterskap og Champions League og den slags? Ja, Champions League og mesterskap, den tid er forbi for meg. Og så får vi jo se, da, altså, det er nok mulighet til å dømme litt ut i Europa hvis jeg ønsker det, men akkurat nå så er det fokus på å bli frisk. Eller det blir frisk, vi er jo friske, men det er bare for å fikse den der helen min, og så skal vi etablere oss, og så skal vi dømme god fotball i Norge, for det er tross alt der levebrødet vårt er når det gjelder fotball, og det er der vi skal levere kvalitet. Men du snakker jo som om du liksom er helt på tampen av karrieren nå. Du er bare 41 år, de er sluttet med aldersgrenser når det gjelder dømming. Det er ikke sånn som han verdens beste Colina måtte gå av når han var 45. Du kunne jo holdt på i mange år til, kunne du skjønne det? Jo, jeg kunne det, men så var når jeg ganske ung når jeg kom opp. Jeg debuterte i Eliteserien da jeg var 23 år. Jeg var internasjonal fotballdommer da jeg var 25 år. Så, og nå er vi, som du sier, 41 og snart 42 år, så det er at alt har sin tid. Det krever noe sinnssykt. Du har jobb på siden som etter hvert skal kreve mer og mer og mer, og så er det i forhold til, vi skal være så ærlige og se det jo, at det går på motivasjon, engasjement og så videre og så videre. Så den dagen jeg ikke er motivert 100% lenger, ja, da må jeg slutte det med fotball, for da er vi ikke gode nok lenger. Men likevel, du skal ikke gi deg ennå. Du vil tilbake til Eliteserien. Hva er det dømmingen fortsatt gir deg? Nei, dømmingen. Jeg kjenner jo at det kribler litt når jeg sitter og ser på nå. Heldigvis. For det hadde vært verre hvis ikke det hadde gjort det. Så jeg gleder meg, og det er gøy å være en del av det. Det er masse flotte utfordringer. Ja, så kan man si at sesongen 2020 har vært spesiell. Den har ikke vært sånn optimalt med tanke på den triggingen rundt med publikum og fulle stadioner og alt det. Det har vært annerledes i år, så har jeg jo lyst til en så fantastisk karriere, så jeg har hatt å avslutte den på noe annet enn å måtte slutte fordi du blir skadet. Det er ikke jeg veldig gira på. Jeg har lyst til å avslutte den med stil, og det skal vi gjøre. Og så tror jeg at 2021, kanskje 2022, blir to knallgode sesonger. Du må opereres nå i en fase hvor fotballen aldri har vært før på grunn av koronaen. Det er ikke folk på kampene, det er helt spesielle rammer. Det er litt enklere tross alt å være dommer da. Du slipper det trøkket fra publikum. Jeg vil nesten si tvert imot deg. Det er nesten vanskelig å dømme fotballen nå, fordi at du har ikke den samme
innlevelsen i kampen. Det er vanskelig å være på. Jo, jeg ser det sånn at fotball er fotball, og kamp er kamp. Og, men det er tross alt hele konseptet med publikum og, som trigger og som lager liv og rører som en del av hele pakken. Altså. Så det er veldig savn å ikke ha publikum på kampene i denne sesongen her. Og det at alle hører alt og kommunikasjon, og det er jo spesielt bare det. Så det er mye bedre med masse folk, masse trøkk på tribunen. Det er det som trigger både spillere, dommere og trenere og alle. Altså. Så det må vi få tilbake så fort som mulig. Og du er altså såpass trigget fortsatt at en Achilles-skavank stopper ikke karrieren? Nei, han bør i hvert fall ikke gjøre det. Så er det selvfølgelig, det er ikke til å stikke under en stol heller at det eldre du blir. Nå er det som du sier, jeg er bare 41 år, men du har holdt på i mange år. Du har slitt kroppen ganske bra med mye trening og du har vært i et mesterskap. Du går ut av det, du blir preselektet til et nytt. Du detter liksom aldri ned på. Og så har du kjent på sånne belastningsskader, og så har du bare gønnet på. Sånn. Vi burde jo i ettertid stoppet for et år og to siden og fikse det, og så hadde vi ikke suttet her vi gjør i dag, men sånt er det. Vi får ikke gjort noe med det, og så nå får vi bare fikse det, og så er vi tilbake plutselig.